Bærum kommune har utviklet Norvac, en sikker og effektiv plattformløsning for massevaksinasjon. For å sikre at våre innbyggere får enkel og presis informasjon, helt fra første melding blir sendt ut, til innbyggerne våre er ferdigvaksinerte. Løsningen er enkel. Det eneste du trenger å gjøre er å ta opp telefonen og respondere på tekstmeldingen vår. Logg inn for å akseptere tidspunkt for vaksinasjon. Hvis tidspunktet ikke passer, avslå, og du vil motta et nytt tidspunkt. Du er nå klar for å få din første vaksinedose. På vaksinasjonsdagen blir du registrert. Og før du får vaksinen, verifiserer vi identiteten din. Så registreres vaksinasjonen i det nasjonale registret. Når du blir kalt tilbake for andre dose, er prosessen veldig lik. Enkel, rask og beleilig for deg. Nå som flere blir vaksinert, trenger du ikke å vente lenger. Norvac, Bærum kommunes vaksinasjonsplattform.